Kanskje han ligger der og stirrer, han kryper. Snakk til nå, Milja. Så da, Bonne. Hva skal vi gå hjem til vår kjær? Det er ikke sånn du skal snakke, Milja. Skjønner ikke du det, du som er mora? Har du ennå ikke lært å forstå ungen din? Du skal svare. For du ser at den spør, noe er ikke som før. Han vil bytte beskjed, han har øyer på se. Og er i veien med ja. Hvorfor ser hun ikke inn i øya i kveld? Hvorfor kikker hun i en annen retning i kveld? Har hun ennå ikke lært, og han prøver å si, og forstå hva hun tenker i kveld, i kveld? Hvorfor ser hun ikke inn i øya? På deg, du vet noe. Og er det jeg vet, Milja? Hva er det du og jeg vet? Du skal se det som jeg, og forstå som det er. Om jeg skulle si nei, det er verst for han her. Da blir det sult, Lovisa. Da blir det arm. Og er det du og jeg vet, Milja? Og er det vi vet? Å, Lovisa, du har hørt at jeg skal gi ham bort. Hvem skal du gi bort? Han jeg holder på armen, ungen min, hører. Du skal ikke stirre slik på meg, menneske. Nei, nå er du stygg mot meg, Lovisa. Ja, men så snakk til meg, vær litt snill mot meg. Det er lov du bor hos ham, Milja. Jøss, så morosom du er. Hva er det du ler av? Du skal ikke le. Du får ikke lov. Ja, men jeg må da vel let av dette. Gi bort ungen din, du. Å nei, jenta mi, det gjør du nok ikke. Gjør jeg ikke, sier du? Nei, det gjør du nok ikke. Ikke du, Milja. Har du hørt om skjærmenner? Skal du ikke si det til ungen din? Hvorfor ser hun ikke inn i øya i kveld? Og la meg bli, Lovisa! Hvorfor sier du ikke som det står til? Du plager livet av meg, Lovisa! La han høre deg si! Har du noe jeg hører? Allting jeg prøver ikke å bli bedre enn alt der i kveld. Hvorfor ser hun ikke inn i øya? Milja holder leven med meg, Kresta. Vet du hva sier? Hun vil gi bort ungen sin. Gi den bort til doktoren. Hører du ikke? Nei, men så led av en menneske! Kom, da går det nå, Milja. Så er det til vanlig tid i morgen.
Jeg kommer ikke i morgen.